Hei! Kunne du tenke deg å jobbe i et internasjonalt teknologiselskap som i mer enn 25 år har vært bransjeledende innen avansert sensorteknologi og IoT? Jeg heter Christian Ørvoll og er markedsjef i GS Group. Og GS Group er et internasjonalt konsern med kontorer over 9 europeiske land, med kunder fra nesten hele verden, men hovedkontoret det er her i Sandefjord. Vi jobber hver eneste dag med å prøve å løse digitale utfordringer for våre kunder. For det som er problemer og utfordringer i dag, og ikke minst hvordan vi skal håndtere de i fremtiden. Vi er på stadig utkikk etter nye folk til å bli en del av vår organisasjon. Enten det er som utviklere, som ingeniører, til produksjon, salg eller markedsføring. Vi er interessert i deg som er rå på teknologi, og som har innovasjon som en del av ditt DNA. Gå inn på gsgroup.no, les mer om oss, og så er det kanskje deg vi ønsker velkommen hjem til Sandefjord i 2021.